Ja, dette er noe som mer damer ikke vil vel. Dette er å granske og å lese skriftene årgods. Og hvordan gjør vi det? I beskriften, hvordan kunne vi utlegge og tolke årgods? Og dette kunne kan kanskje lykkes tekkes når av vi til å si at hvem hatt gjør vi det? Og vi kvarer myndeløyga. Og øya vid ur høvere granska og utledja skriftene. Jeg tror som vi også om som jeg kjenner til alltid nok så grunnleggjande tar det også om at granska skriftene og vi kan si at hvert annet. Det er vi lære okkon og til okna okkon de årene som hører til. Det er vi røft for terminologi og en sånn fremmande år. Men til dette er at nu nevnte Einar i søgnen bibeltøyma om kvantutning skriften og jeg har liv i okkara. Og et år som er BMI. Tilfeldigvis så vet jeg hva det er. Men det året som jeg får hukse om til han sier det var BIOS. Men det er pura kursut. BIOS, det har til mot fagøk som jeg kommer fra, og jeg gitt det etter anker artikken som bøyna hva det er. Anker ranger sikkert også, da. Anken? Jeg er så heldig, det bare er så veit her, det er i vestjøy. Men for jeg løser til gatene, så er BIOS, det er tendren at helta. Det er første bøkstaden som kommer av skjermen, alt dette, det er BIOSen som vakner til lufts, og det er det programmet, og tar stoppene litt inn i her, og få hardware at fungere. Og som jeg kaller for Basic Input og Output System. Til å si, da jeg for at jeg holdt vi telter og elektronikk, og til oppbygging som jeg har gitt, for jeg holdt vi ta, så var det nøye kommer til å kna mer, hese årene, så jeg skilte til, det vi på det. Hvis jeg tenkte, ja, men at det skiljer ikke, og så er det, og altså, her bøkene er nytt ikke til at undervisningen fungerer til ikke, til jeg forstand til i årene. Så er det en av akkurat oppgaven, å sette dere inn i dette her, hva det mest. Og ta så kommer skriften der, er det helt naturlig, og tøtninga mye er vi gjør det til åkken årene som geng atter i skriften om disse terminologiene, til årafettelig eller årafære, hva vi kan si om det. Men atlet her, og jeg vet, vi behøver å granske og utlegge skriften der. Og så kan vi si kvui. Og jeg kan også med nå gjøre såløsner, jeg vet her hitja etter disse spørningene, og man kan si svære på tar, hva sier skriften, og ta jeg vet granske og kan årgods, hva gjør jeg vet da? Det er det så jeg kan kanskje fære etter anker vitt, eller hva hva gjør jeg til? Men det som vi sier tydelig, og det som jeg også opplever reglelig, til dette her, at det er så øyelig stor avvarskan bare av mitt liv, mine avgjører, så vi kan si at vi har en personlig årsøk som så flyter seg ut til allmenn, at det er det som jeg husker vi ser her, altså punkten her, at det avvarskar ikke bare med, men også det som er sammen vi, og her vi gjør ut det daglige. Hvordan er skilje skriftene? Og ofte så møter jeg kanskje mennesker som strøyest vi akkurat i skriftene, og ved kvart er årsøkken til han at det har ikke skilt det. Til dømes at kjent som egentlig imes for okkon som mennesker til at det er frelse og visse. Og en part av tog her har vi skilt skriften der. Har du skilt at jotta synd fyrirgivende synd? Og så framveis. Så her har vi skriften om hvordan vi skilja til her og tolka til her. Det kommer ut i akkurat liv. Så vi begynner å synte at vi personlige. Hva sier så Bibelen om å granska skriftene? Hva sier skriftene om å granska skriftene? Eller Bibelen om å granska Guds år? Det er vi skriftene, det er Bibelen. Og Bibelen er Guds år, og Guds er skriftene. Salmer 119 er salmoren
til det kommer til årgods. Det kan tog å lese Salme 119 av og av. Og det er for å oppdage hvert og evne i Salme 119. Og vi gjør det ordentlig stått, så er det årgods. Og plateau og årgods. Og vi kunne begynne ved en vers i Salme 119, og en forholdt vi etter her, til Salme 119, 103, som sier således at alt årtøyt samanlagt samløyke, og til evige tøyer stender øll rattvise lovtøyen først. Også det kan okkar utgangsstøye, da vi begynner på nekka, okkar byrjan har nekka vi gjøre hva vi og ta vi byrja, hvordan er fire jeg forholdt vi etter her, hva hoksa at jeg forholdt vi etter. Hvis jeg har hoa fra mala galvi her, og nu snakkar horar her, man slipper ganske ut atlas tennis, men la oss si at det var en hore i rummen, så kjenner disse klassiske teknikene at øyne for å mala, og så maler seg et hjørn, og så skal uttrykke horene, så man ganger etter det som man maler. Og det nekker vi at tar for halt for nekka, hvordan gruver vi det an, til hvordan ferdig gongt vi det. Og det som verset sier til at alt åretøyt samanlagt sannløyke, og til evige tøyer stender øll rattvise lovtøyen først. Til å si at det akkurat som krever mer arbeid av okkon, eller mer gransking for skilja, eller kanskje tøy, eller løysamma i herranon, ja, men så det stadigvæk satt for det, om ikke skiljer det. Alt årgås samanlagt sannløyk. År til det fjautum min likt og ljøs av løy min lesa vid, Øysni Salm 119 og vers 105, og jeg gitt at det vers jeg hadde sett ofta, minnes det vel fra, det hekk over horon inn i heimen til eldre falkon, til jeg var yngre og så videre. Men dette verset nok så fitt, Øysni. Hvordan kan det være til? Her 2 år og her likt og ljøs. Og da vi ser likt og det, så også tid når man har lommalikt, eller flashlight, eller hva kallar det. Lommalikt, eller fra førskånd. Og det så det lett og alt det her til å lyse lunge og lengt og så videre. Men sånn var det ikke ta. Så da vi ikke etter sned, så hendte han likten. Det var en lampe av løyr, altså en liten fitt lampe, så var olje i, og en vøyker, eller hva sier jeg, pett i en band, og sagt at det er enden i, så sånn at oljen får oppsøkne enden, og så sette eld i, og så brente det så fitt, så måtte jeg rinne oss. Henda lille lampen, hun var fest av andre foten av sandalene. Og det hadde jo ikke utlig oss før, og alt det så vidt hadde det. Så da de skulle genka, så gjenka de, og henda lampen var av sandalene. Og tog jeg halte det verset nok så fitt, alle i stedet, eller jeg var kjørt. Men i alle fall, og jeg tog at jeg til, så synes jeg vidt det er metallige praktiske utøy. Jeg råkker til nok stortla finnes jeg omkring av vitja, til at jeg ser ut en vinter, at det kommer noe litt ljøs, som flyter så spekelig hendt av veien. Omkring av vitja mye kveld. Sånn kan det også ikke okkom, ta vitja andre. Og henta lampa av løyre, hun har fest andre fjorden til helse, her hoksa jeg, eller her tøytningren, til som ligger bare for framme. Ta og teka nasta stige, så vi ikke dette, eller gløy om akkurat. Men så det hit, og det som at hun likt oljøs. Men så ikke her av skriftene, det er omgang til vildarlige. Så at det stendet likt oljøs, så nekka hitje etter det. Så ljøset, det en større ljøs og en kintel. Og han heide i håndene, og han kunne det lytte opp, så lyste han at han omtød, det kunne suttja, ja, her som vi er for her, så snærer han her er med søgene av. Så tøytningen dette, at årgods det som lyser for fot okkara, det er neste stige vi skal teka, men også for okkara livsløy. Kan vi slik enka, og tjøkna liv at han lyser opp løy okkara. Så skriften jeg venter løyglåt. Jakob, søgne brevet, han samanber årgås vi en speil. Og til Jakobs brev kapittel 8 og versene 23 til 25, et speil.
Og spekkel kjenner vi vel. Ja, vi leser Jakobs brev. Jeg halte vi skulle like. Jakobs brev, kapitel 8. Dette spekkelet er skjere og avhåverst. Så vi kan si at det er 2 mater som vi kunne færre holdt ved dette spekkelet på. Jakobs brev 8 og 23. Så om onker er høyere i årsens og ikke gjerar tess, er han ans og mævor og hikker at naturlig anledde søgnen spekklene. Han hikker at seg sjálvån og for søgnen av sted og glemmer alt for at hvordan han ser ut. Det er ikke så ung enn, men vi menn, eller jeg, det tror jeg kan leve ved å være skatteløtter og alt mulig. Det var så slett om det, at jeg ikke spekler. Og jeg vet ikke, hvis jeg måtte hende også, bare alt et lunte eller det rest mer, så får jeg sted. Jeg har glemt alt om det som jeg sa i speklen. Jeg har alltid nok godt stender med det heter Rikka sagt, er som kvinna og det er gang slett ikke, ja. Jeg har alltid at kvinnen her, det er ikke speklet, og det er minna, skal det er og jeg på. Så, men dette her, så kommer vi til alvorlige myndene her, at han sammenber dette, at Orgos er og spekl. Og hva hender det har vi hittet spekl? Hvis spekl ikke viser rett av mynda til, så kan se det på en veien, eller så er det alt annet. Vi vil ha speklet viser til som stender fremme for det. Til at det hittet speklet, så vil det suttje. Det er samme en bil, det hittet speklet, hvis det viser noe annet, så får jeg spukta til noe. Så speklet, Orgos er som en spekl, vi hittet ut til, og her får vi en sanna mynd av okkon sjálvon og hvordan god ser okkon. Så vi kan si at spekla som en tryggvande hitje ui skilja hvordan god ser. Og året her er så sånn at vi hitje ui til, som han sier, og så gjør det etter tøy. Hva er urslitet av tøy? Jo, det er at dette er et anpå som vi kan bruke til hvordan vi lever liv okkara. Så leser vi i Jeremias, ikke var satt så vel her, at Jeremias, vers 23 og vers 29. Her taler han om årsøtt som eld og som en hemare. Og til å si Orgos er bæge en eldren som taler om det og en hemaren som bryter etla sårar sunt. Og ta det ikke at jeg som suttje vet at Jeremias han hei trofast kundgjert Orgots fire sånne falt for Israel. At tarra avhaldande åretvise og avgått av dorskan alt dette finnes vi ta for å få fyllt. Han avværer i atter. Men her var også en lige profeter av Jeremias er døv. Tar seg til også, tar seg til det som God har sagt. Og God sier, det som jeg sier, det er for å hente. Og det hente i også. Og det var sånn at dommerne kom i Israel. Det er for å utlegge Babylon og så gjør. Men det er så årgods, det er dømmer, og ta knuser eller bryte sunter. I her som fører noen, hoksa vi om tankabygningar og skøyva lærer eller det som ikke er av god. Og så et annet, det er årgods, det er livande og kraft, og kvassar enn ekka tui-etja svør. Og vi leser videre, og i Hebreabrevet 4:12, at det fyrir jøknon, inntil det kløyvor, sval og anta, lier merk, og dømer hoksaner, og rå hjertans. Så sier jeg, og en annen mynd er sånn her, men tøytningen her vi er sånn tui-etja svør, noen kjenner det til. Da vi tar en vanlig en knøy, så er han brunter, vi kan si, er røyne. Han er øyne egg. Tui-etja, det tøy at det er tver etjer, etjen til det kvassa som skjer vi. Tui-etja, så er han brunter på meg. Og tøytningen her er ikke at det er lenka svøre, men som luttelig knøyveren, etla vi skiljer hette her vi tar for inn, og vi kjenner skorvitcher det,
at det er sånne aktier og fer inn i kroppen og vi gjør bare å pikka lyte pette til sted. Så snart årgått, så bøgnretje og bøgnløs til at det fer inn, og det fer jøkken alt det til djupt inn i okkara hjertakømer og huksana rom og så gjør. Hvis du tenker sammen så har vi det at årgods, eller at granska skriftene ta det dette at årgods likt, så ikke gløy til dette, at ljøs, løyaken etter venom, tjøkken løyve, en spegel, spekl, så ikke løyve okkara som god ser til, og gjør etter døy, og en eldur som dømer, og en hemmer knusar, åsannar hoksaner, til hodtøk, og lær. Og jeg tror jeg ikke svør, og jeg får djupt inn i innaste kømerne og i hoksanen og hjertokkar. Så tar vi granska året, så det alt etter her. Det nekva sikningar, setter samband ved granska år. Vi vil lese om Salmer 119, og en annan salmer som også lagt minnes til, som jeg elsker, tar vi tåsa om årgods. Det Salmer 19. Så det Salm 119, langste salmer på Bibelen, og så Salm 19, og så han så fytlig støtt. Salmer 19, vi gjør bare sin kjøtt av igjen, vi leser disse versene på sjuren. Lov Herrans, det vers 8 og vers 9. Lov Herrans fullkommen, hon lukar sjalene. Vittnesbord Herrans trofast, og han gjør en einfalda vysa. Fyrskipane Herrans rattar til glede hjärsta, på Herrans rønt, til lyser opp egene. Så ikke at det hva dette gjør vi okkom, vår gods. Til lukar okkara sal. Til gjør okkom vys. Til Herrans til gleder okkara hjärsta, til rønt, til lyser opp egene. Til lesa salmen, eller for å granske øynene, så er det spennende at alt det som god har vi gjort, fullkomlig samsvarer vi hans år, og så gjør. Og om vi tenker 8-3 i Salmen 119, i ved vittnesbordatøyene, vittnesbordgods til år hans i ved vittnesbordatøyene gledes det som over alt rydgjødøm. Ærestedan i Salmen 2 som heter at årgods, han gledes det ut som øyne som har finnet nekvann hersfang, og en som gjør kuppe, og ordentlig glede, og dette var veldig. Så vi sier at han gledest over årgods, som over alt rydgjødømme, til å si at alt det rydgjødømme som vi kan få, så gledes han over årgods, og på dem var. Jeremias, sier Jeremias, jeg fann åretøyene, det er i 15 og vers 16, jeg fann åretøyene, og jeg atei. Åretøyene var mer til frøye, og hjertet munnen til glede. Frøy er ikke etter, du vet hva det betyr, da? Så etter, så er det noe vi klokskap å gjøre. Er det så? Så vet inni oss her at årgås til gjør dere sanna og djupa glede. Og Salme 8, jeg vet ikke om vi får tog til det, her som sinne, men han også avhåret granska, og her tar han til Sælo, og å være glævor og glede og å njøta. Så hvor skulle vi granska skriften der? Sånn at Timotheus brev 3, 15-16, ta tås om etter at årgås ta vener okkon opp. Og vi vet at som bøtt, vi har foreldrene til å vennja bøttene opp, vi tar bruk for å være oppvant, og vi kjenner til at vennja til nek. Så årgås ta vener okkon opp til at liva rattvås, sier Timotheus. I Apostelen 22, du leser vi at det styrker liv okkara og i Kristus. Og det lærer okkon at akta vilja Guds, og Johannes evangeliet 14, 21-24. Og det løyer okkon til sigur i resint. Ta over til Matteus 4, 8-11 år. Det er nekkar som minnes hva det hender her. Ta over Jesus
första år. Vad brukte han? Han brukte årgods och möter djävulen. Det rensar okkom fra en syndafullen løyve, i Efesbrevnen 5:26. Det gjør at alt løyv okkara, det gjør at løyv okkara ber avvokst, eller ber rykare avvokst. Og at enda, det gjør bønnen okkara kraft. Så kan man si, det nekka her som vi vilja være fri 8, eller som ikke har bruk for det? Nei, sannelig. Alt dette har vi bruk for, og vi løyver okkara sammen med Herren. Så hatt nekra grunner til hvor vi øye at granska skriftene. Og årsaken det var etter styrker tilbyen okkara. Det vågner vi fra suttja, om det er løtt. At har vi gjør dette her, at det drever okkon til Kristus, og til at tilby han for det som han og det som han gjørst, og alt det som blir hodtisen av sammen med år hans her. Så færer vi at flytte okken innen jeg vet ikke at det er praktisk, men jeg vil skilje at det er personlige, vi gransker årgods personlige, til avvarskar okk, og det har vi okkene gjør. Men så er det at vi kan gjøre det på imenska matar, og vi kan ha imenska mindre av det. Og jeg minnes det at i gamle døren det faktisk telter og annet tar oss med at han tog ikke fingre i kjipa. Det er så et program å lære å skrive på telt. Jeg har 5 fingre i kjipan her. Og vi tar 5 fingre og tar alle imisk. Också det kan att tidja en finger och flotta ett annat steg, kan säga det inte. Också släck om det, vi brukar ta alla tojorna och ta det bara här. Men det tar alla imager. Jag har kvar sina styrst, littlefinger, den vajkaste, tummelfinger, den stärskaste ganska. Men ser man så är handen stärska. Så vi börjar med littlefinger först. Och här är några mynter som finner att i årgods. Så littlefinger, den vajkaste, til at høyra årgods. Han lurte etter årgods, og nå og gjerne tal. Så det er også til at vi tar 5 fingre i kipan, her vi årgods å gjøre littlefinger, til at høyra årgods. Og så er det lekefinger, eller ringfinger, jeg vet ikke hvordan han øyter av moderne mal, det må se til hvis dette slett ikke passer. Men lekefinger, eller ringfingeren, det er at lesa årgods. Så vi har at høyre årgods og at lesa årgods. Så har vi langetong, eller lengefinger. Langetong kallar vi det alltid fyra. Men han er den langste fingeren av hånden. Det er at granska årgods. Og vi sier at det er tøyene og kaska, men langetong, lengefinger, er granska årgods. Så har vi pøykefinger som er overført til alt møvelet. Han kan pøyka ganske øyla kjeft etter øren. Men pøykefinger, det er at minnast. Så vi høyra, lesa, granska. Pøykefinger er minnast årgods, altså at lære årgods utan et. Hva skulle vi ta? Hva er vi til? Jo, jeg har beskrivet at det er alltid til røyer. Alt det til at det er godt at doa årgods, negv vers, utan et, kanskje det også om det har anker spyr meg akkurat. Det er ordentlig godt å kunne, hvordan kan bli frelstor? Vi kan svære som Paulus, jeg trykker han Jesus skal ta frelstor, eller som Jesus, Nicodemus, hvert han tror han skal være frelstor, og så gjør. Men også heter at har vi hava årgods ui okkon, og gjør hjärsta, og sånn at, ta hever halli anden nekka arbeida vi. Det vil si at God brukar det også ui her og i mer. Og så kommer det fram i okra sinne, tror jeg, akkurat. Så har vi tommelen. Og til er grunta av årgods. Det vi på at det måneder av granska og grunta, a granska, ta borra vidner uta,
kan läsa det ofta, kan utan och bakgrunden och så är vi förröjna till man löter granska det, men tar vi grunta att ta det vi huxa, vi tittar på det, vi ta flitor ur hötten och ner i akra hjärsta, det är inte bara vitan, men det bär ju hötten och hjärstan efter att grunta att vi läsa och granska, och så grunta djuphuxne. Og da hos om tommelfinger styrken føler seg tommelfingeren at arbeider sammen med hine fingrene gjør han til han tutninga mest. Så er det vi på det. Så alt det her kan jeg hanke sammen. Det kan nærmere alle fingrene ved tommelfingrene. Ja. Og knyte håndene sammen og så gjør. Så vi får lykke av å finne etter atter i skriftene, og det gjør vi, og vi får halte oss med Jesus for bære til Salm 119, jeg har nevnt han åren. Og ta hitje etter kjente verset i Salm 119, det er noen få vers som vi hitje etter her. Her sier han, jeg skal takke til av sann og hjerte, ta i lære atler rattviser, lover, tøyner. Hvordan kunne vi lære det? Til vi at lese årgods. Og her inne i lytte fingre, at lære å kjenne, altså vi leser det her, for at lære det å kjenne. Så til lesingene her, og i 18. verset, her har vi dette at skåa alltid underfotla i lovtøyn. Orsaka. Jeg har bort ombøtt her. Her leser vi et årgods, og hit er å lære kjenne vi lusta etter årgods. Eller ja, kanskje si det rett. Vers 1, lusta etter årgods, for at lære til å kjenne. Og så leser vi da, skåa et underfotla lovtøyne, vers 18, så vers 12. Her sier han, lær med 4 skipaner tøyner. 4 skipaner, går så god til å gjørst alt og lagt alt til rattes. Nå er vi inne i å hette vi å granska årgås. Lær med 4 skipaner tøyner. Hvordan to hukser god. Vers 11. Jeg ga i meg årtøyt og hjertan, sier han. Her er det, at lære åttan et. Praktisk. Vers 15. Jeg skal grunta av båtøyne og hitja vel at løyentøyne. Grunta at det her. Så dette er bare han svarer, jeg vet ikke om at det kan være hjelp til tikkum. Jeg halte det bare synder og ahvavers og stått litt og synder einfalt at det henger alt dette sammen. La meg suttja. Ja. Vi kunne runde av hessa løtna vi har sånn, og jeg vet i behøver at granska og utlegge skriftene. Det er ikke svært ord på transportningene, men så ikke, det er personlige som får bort seg urtøy, så tog jeg svært ja. Så ikke hvordan godt det gjør, hvordan nøyot det er i liv i okkara. Men vi så ikke bare til at vi kunne, men vi øya, burde, må granska skriftene. Og i 17. Timotheus brev kapittel 2 og 15, her fer han etter på Timotheus, som fer brevet fra Paulus. Han sier, gjør det her avmerk av vise til sjølvan fram som øyn, og i røyntur for god, som arbeidsmann, og i åndsje hever av skammast vi, som lærer sannlagsåret rett. Fra måndan sier han til Timotheus at lett unga vannvirra til for det hadde vært unger. Her er nek unge det. Og fyrir tog ung, kan man sige, så er ingen ombering etla. Vi kan ikke sige, ja, jeg er så unger. Nei, vi tar öll møylega til dette her. Så han sier, gjør det avmerk, og lær det rett. Og vi Titus, han sier han, med tala til det som sømer henne heilnam og lær. Og hva er henne heilnam og lære? Til atter som framan undan, det som er rett, og som høyrer til
det er til lærerne, så det som årgods lær. Så halte jeg videre rundt av henne 4 farsten, og så får jeg at røyne etter her nå, den neste løtene.